Hei, Hagen. Hallo, Morten. Velkommen hit. Tusen takk. Det er tidlig på mandag, men du i gang. Jeg på. Det bra. Du har vært med å skrive i denne boka her. Et bedre liv, historier, erfaringer og forskning om recovery ved rusmiddelmisbruk og psykiske helseproblemer. Ja. Der nevner du jo... Ja, du forteller litt av din historie, knyttet til din bedringsprosess. Jep. I denne boka her så har vi hatt fokus på... Eller vi fikk beskjed om å ha fokus på en måte bedringsprosessen, og det mye av det positive. Vi skulle ikke bare skrive på en måte sånne ensidige elendighetsbeskrivelser, men det er jo litt vanskelig da, for det mange av oss som har skrivet her har på en måte opplevd veldig mye dårlig behandling, som har på en måte endt i at... Man må kanskje ta noe grep selv, finne ut av ting sakte men sikkert. Og så treffer man folk underveis, så man får god hjelp av også, heldigvis. Du skriver jo blant annet om her at du var nødt til å flytte fra der du bodde, for å få hjelp et annet sted. Det er det flere som nevner, Silje Mack blant annet der også skriver noe om det, og det synes jeg veldig interessant da. Kan du si noe om det? Ja, for min del så gjaldt det at jeg trengte en kompetanse som ikke var tilgjengelig her. Det var den ene siden. Andre var at etter å ha over 40 innleggelser i akuttpsykiatrien akkurat her i Hedmark, så var jeg så stigmatisert at det var vanskelig å komme seg opp på beina igjen. Tenker da både på selve sykehusbiten og på det jeg møtte når jeg kom ut igjen til kommunen. Mm. Hvis jeg har 40 innleggelser, så har jeg over 40 utskrivelser. Mm. Og det synes jeg er mer viktig å fokusere på, at du er så dårlig eller så gæren at du har 40 innleggelser. Det er liksom det folk fokuserer på, 40 innleggelser. Ja. Men ta snu den andre veien. Når du skriver ut 40 ganger til det samme, og når det ikke funker. Så jeg var litt treg på å lære. Jeg må innrømme det. Så du tar litt eget ansvar i det? Selvfølgelig. Det jeg ser i dag er at jeg ble solgt alt jeg eide, maksa alle kreditkort. Og leide meg de tjenestene privat umiddelbart. Ok. Ja. Det er det jeg burde gjort. Mm. Nei, så da måtte du flytte, og da flyttet du til Oslo? Da flyttet jeg til Oslo. Og så startet du et nytt liv i Oslo. Ja. Mange av oss som har slitt med psykiske helseproblemer og rusproblemer, flytter jo vekk fra byen. Ja. Men du har alltid flyttet til byen. Jeg har alltid flyttet til byen. Ja, det funket. Det funket veldig bra. Ja, så bra. Hva gjorde du selv oppi dette da? Alt. For å ta det kronologisk og kort, så fikk jeg det jeg spurte om når jeg flyttet til Oslo, etter at jeg fikk en annen folkeregistrert adresse. Så ble det innleggelser der. Så det ble ikke, det kunne fint ha fortsatt i samme banen. Men jeg fikk en lengre innleggelse. Jeg fikk 2 måneder i strekk på DPS. Okay. Så jeg fikk muligheten til å samle meg igjen. Og jeg så at hvis jeg ikke tar noe skikkelig grep her, så vil samme greie gjenta seg her. Du fikk på en måte mer tid til å finne ut av hva jeg trenger å gjøre her, og, ja, og summe deg skikkelig på en absolutt. Måte. Absolutt. Ja. Så jeg fikk tid til romene. Og ut fra det, så jeg at det som ble tilbytt, det var stort sett det samme som jeg ville fått de fleste andre steder. Forskjellen var at da hadde jeg en leilighet. Og det hjelper fælt også hvis det bo. Bosted hjelper fælt. Ja. Det er en god start. Bolig, ja. Andre ting var at jeg hadde 2000 kroner. Det var det jeg hadde til rådighet, for jeg hadde sosialstøtte fra NAV. Og så lenge jeg var i institusjon, så fikk jeg ikke noe mer. Og jeg skjønte at de pengene her, det må jeg bruke til et eller annet som er ekstremt konstruktivt for meg. Så jeg leide coach. Coach? Ja, ja. Privat. Og det vil si en slags konsulent, coach? En slags coach, ja, coach. Som kunne mye om ADHD, som var spesialist på akkurat den biten. Ja. Så jeg lærte å bygge bedre strukturer, jeg lærte hvordan, hvilke fallgruver som mennesker med ADHD gjerne faller oppi. Så jeg fikk rydde opp mye av den biten der. I tillegg så fikk jeg et halvt års opptrening på et fysikalsenter. For ryggen min var så dårlig etter lange glattcelleopphold og institusjon, at de sa at hvis ikke du tar fattig der og retter opp der, så blir du føretrygda på grunn av ryggen, ikke på grunn av syken. Og det var jo en kjempeinspirasjon.
En annen ting var jo at blant annet ansvarsgruppa jeg hadde her i Hedmark, de mente at uføretrygd ville være til alles beste. Og det var jeg veldig uenig i, så jeg ville gjerne vise det motsatte. Du ville ikke det? Nei, jeg hadde ikke lyst til det helt tatt. Det var en av hovedgrunnen til å flytte. Du fant noe der på en måte, da. En slags skal si, en kraft, iboende kraft, eller fandenivoldskhet, eller hva du skal kalle det, som gjorde at du ville kjempe? Ja, det var en av tingene. En annen ting var at på en av de... Jeg satte 2 måneder overtid og sona på Kongsvinger fengsel. Etter at dommen var sona og alt det greiene her, for rasering av sosialkontor. Mm. Og ikke noe stolt tak av den biten der, jeg nevner jo så vidt i boka der også. Men når du sitter alene på en celle, og vi snakker da glattcelle, 2 måneder, så får du god tid til å tenke. Og det som skjedde for meg der, var at jeg ble roligere. Veldig mye roligere. For det var ingen inntrykk rundt. Mm. Så jeg kom bedre i kontakt med meg selv. Samtidig så skulle jo all helsehjelp for meg, da, det skulle jo skje fra Sanderud. Så jeg var i praksis stengt ut ifra nødvendig helsehjelp. Så jeg måtte finne ut av ting selv, og jeg merket der at hvis jeg slipper empatien min her, så vil det først være lettere for meg å være i fengsel. For det andre så vil det være lettere å stenge av følelser, og for det andre så vil jeg da miste kontakten med meg. Så det var kanskje det som var det viktigste endepunktet. At jeg så at jeg hadde et valg i forhold til den biten. Så det var stedet hvor jeg lærte mindfulness og meditasjon. I praksis. Ja, for det høres nesten ut som et lite retreat på glattcelle, for å si det sånn. Ja, det er ekstremversjonen. Ja. Det er... ja, det er sånn en hule opp i fjellet der, glatt sett av deg liksom, og gjør det. Det er Division Quest, og Walkabout, og manndomsprøven, og alt det greiene der. Så den gjorde jeg 40 ganger, og så gjorde jeg da som kronpåverken de 2 månedene til slutt der. Ja, du fikk en slags ro på glattcelle. Jeg kjenner igjen det... Jeg kjenner igjen det selv fra min tid i Oslo, hvor faktisk jeg våkna på glattcelle mange ganger og var veldig trygt og godt der da. For det livet man hadde ute var jo kaotisk og stressende og veldig mye som skjedde, ikke sant? Nå hadde jeg bare sånne langhelger, som jeg kaller det, inne, heldigvis. Mm. Men jeg kjenner jo igjen den der, det var noe trygt med det også, på grunn av det kaotiske livet man levde da. Jeg kjenner den, for at etter de 40 innleggelsene her i Hedmark da, så følte jo da 12 kjappe innleggelser på glattcelle på en måned. Ok, ja. Rett bort i gata her faktisk. Ja. Så ble det en gjenganger der liksom, så ble det liksom litt mye for dem da. Og det var veldig mye for meg også. Ja. Men er det noen, har du treffet, du snakket om en coach, har du treffet andre i løpet av perioden her som på en måte har klart oss å hjelpe deg ved å si de riktige tingene, gjøre de riktige tingene, ha trua på deg, er det? Ja, absolutt, for at på det DPS-et der, så traff jeg en sykepleier som sa ganske enkelt, det vi holder på med kommer du aldri til å bli frisk av. Og... det var min erfaring så langt, at det her hadde ikke virket. Om det var meg eller de verktøyene som kom, det er en annen diskusjon, liksom. Men hun anbefalt meg altså å oppsøke et privatinstitutt som jobber med traumaterapi. For å komme dypere. Og der så opplevde jeg blant annet også å få tillit og ansvar. Først og fremst så fikk jeg... Vi kommer tilbake til NAV, for det er også en veldig bra historie med NAV her, så jeg gjerne vil flette inn for å klappe NAV samtalen seg litt på skuldra. Men i hvert fall, på det instituttet, så fikk jeg hospiteringsplass. Ok. Så jeg spurte om arbeidstrening og hospitering der. For det ene var jeg visste at det var en av kravene til NAV, for jeg trengte NAV-støtte for å komme videre. Andre var at jeg trengte noe fast. Og tredje var at jeg hadde absolutt ikke råd til å delta på all mulig terapi og coaching og veiledning og sånt som var der, og de kursene. Mm. Sånn at det ga meg muligheten til å være på instituttet i mye større grad enn jeg ville hatt som vanlig student. Være og lære, ja. Være og lære, ja. Og det var også noe av tankene mine som drev meg fremover fra før jeg tok det valget der. Det var at overlever jeg der, skal jeg bruke de erfaringene her til noe bra for meg selv og for andre. Være med å skape et sunnere samfunn. Spennende. Og dette går jo igjen i absolutt alle historiene. Yeah.
altså brukerhistoriene her da, at de her spesielle personene vi møter som faktisk klarer å se hva vi trenger, hvor viktig de er underveis da, de dukker opp I alle historiene, og det spennende. Ja, de dukker opp... Når du minst aner det kanskje også? Ja, eller når du klar for dem. Ja, ikke sant? Og, jeg skal si, det var heavy å møte seg selv og traumer og gå I dybden skikkelig på den biten. Men også samtidig kunne da se at jeg kunne være med og bli brukt som et verktøy for at andre skulle kunne løse opp sine greier. Så det var jo selve utdannelsen. Først var det jo også å rydde opp I egne ting et år. Deretter så var det også å ta videre utdannelse der som terapeut selv. Etter hvert der så valgte jeg å gå ut av det systemet, for jeg av den oppfatning av at man bør gå videre, så man ikke blir en del av rehabiliteringssystemet. Det forskjell på å bli rehabilitert og bli selve rehabiliteringen. Det noe som jeg skriver litt om her I hvordan rehabilitere hva som helst. Og jeg visste at det her skal jeg bruke til nå, så det også for arbeidstrening. Fikk jo nøkkelen, og på det stadiet der så var det ingen I verden som ville gitt meg en nøkkel til et institutt. Og med ansvar om at det her skal du ordne opp I. Klokka 10 så kommer det 50 stykker på kurs her. Da skal kaffen være klar, maten skal være kjøpt inn, alt skal være klart, stoler og bord skal være der de skal være. Og det din jobb også å skrive det inn. Ansvar. Vær så god, Grønningen. Ja. Så det startet klokka 10 da. Og jeg fant jo kjapt ut at her måtte jeg være I hvert fall et par timer før. For å så klare å få på plass der. For jeg var utrolig sen. Det jo en annen side av det, at jeg merket at det her så mye som må trenes opp. Balanse, fokus, konsentrasjon. Klare å koordinere, klare å orientere meg, ikke minst. Så på den tiden så sto jeg oppe 4 tida om morgenen, gikk fra Kubeparken opp til Maridalsvannet. Stemmer det, jeg så det. Et og et halvt år I strekk tok jeg den turen der før studier eller jobb. Ja. Og det gjorde susen? Det gjorde veldig mye med fysikken, og utholdenheten, og ikke minst paranoiaen, for den var skyhøy. Ja. Å gå under de digre bruene der på den tiden her om morgenen I mørten, ikke bare moro. Så eksponeringstrening I stor grad da, absolutt. Som du tok ansvar for selv. Ja, absolutt. Og så det mestre herfra helt på bånd da. Jeg hadde også praksis hos ADHD Norge. Og det var interessant for å se hvordan en brukerorganisasjon kan fungere. For å se et eksempel på det, så var jeg på mye av møtene der og konferansene som de holdt. Men det som kanskje viktigst var også å bygge meg opp igjen. For en av oppgavene mine der, faktisk noe av det eneste jeg klarte I starten, det var også å passe på kaffedrakteren og kopimaskinen. Det var det nivået. Trinn for trinn. Trinn for trinn. Nei, jeg tenker at jeg sier det oftere og oftere om dagen, at diagnoser og medikamenter kommer til å bli mindre og mindre viktig fremover. Det I hvert fall drømmen min da, kan du se. Ja. Så leger og psykologer og psykiatere må tenke annerledes I fremtiden I forhold til hvordan de faktisk hjelper folk da. Har jeg rett, eller det bare ønsketenkning, eller vi på riktig vei I dette feltet, tror du? Vi på rett vei, og det går fryktelig sakte. Og det ser ut som noen leiter litt etter nålet I høystakken, kanskje feil høystak, kanskje på feil jord til og med. Og som du sier at det vil bli mindre medisiner og sånn, jeg mener at det en nødvendighet at det blir mindre av det, for å komme I kontakt med følelsen av hva det som under. Ja. For mye av medisiner bare dekker til, sånn at det umulig å bygge opp fysikken da, for eksempel. Står det på passelig dose med Truxal, med Cyprexa kanskje? Jeg veide 128 kilo når jeg gikk ut fra institusjonen der. Ja. Et år etter så jeg nede på 100. Ja. Jeg sluttet med alt på dagen, det anbefales ikke. Nei. Men det sånn jeg skrudd sammen da. Du måtte gjøre det på den måten. Ja. Så bra. Tusen takk at du kommer hit og deler tankene dine og erfaringene dine med oss. Kjempefint. Flotters.